É Kirk. Com Flag Mac. A Yulia trouxe de ver. Isso. Deixa eu ver. Flag Mac. Vamos deixar a vaga lá. Jeg er på Moa på parkeringen, og så står det en Toyota Hiace. Hvor står du? Jeg er på Moa. Kom du opp på det live? Vær snill med hverandre, yes. Ja, men da skulle jeg avslutte live, men nå ser det ut som en sånn rødstrafikk her nå. Så da må jeg lære litt rundt kjøringen, folkens. Så kan jeg plassere seg i plasseringen, folkens. Ser dere ikke? Og så måtte det bli til blinklys. Ut av den kjøringen, det er viktig. Ja, nå kommer bilene på rekke rad, ser dere ikke? Viktig å lese rundt kjøringen, folkens. Jeg ser hvor mye folk lærer seg rundt kjøringen på live trafikk her. Det er et fantastisk opplegg da. Så jeg trykte trafikken, det er viktig for Kens. Ja, da tror jeg det er rødstrafikk her, så da skal vi se om det kommer en kvit BMW, så. Wow! BMW! Er ikke det? Eller var det Volvo? Nei, det er BMW! BMW, så BMW! Wow! Wow! Så fine BMW da. Det var fin. Kjempefin BMW. Gave, gave. Takk for gave. Takk for gave, Julie. Her er Volvo. Gammel Volvo 740, tror jeg. King Camping, kanskje, sin bil, ikke? Samme som han er, akkurat samme. Golf. Gave, gave. Alle, her er masse hver dag, fans. Takk for sist. Takk for sist, ja. Går det bra? Det er fint. Er du live igjen? Jeg er live. Går det bra? Ja, vil du ha bildet? Skal lage video, jeg. Ja, kult. Går det. Så, fin bil, da. Wow, har du så fin bil? Wow. Volvo XC70, ser dere. Mitsubishi, et eller annet. Yes. Kult, jeg helser på TikTok-fans. Kult, jeg helser på TikTok-fans, det er bra. Vi er mer TikTok-fans, jeg helser på TikTok-fans. Så det er bare kult. Se om du blir der nå, da. Ja, jeg tar litt til, da, så skal jeg avslutte her. Jeg skal oppe i ett minutt til, og så skal jeg avslutte. Så skal jeg ned på det her juletreet på... der borte med det her sølvfarget juletreet. Så skal jeg stå der, så kan dere komme ned og ta bilder av meg der nede. Alle fansen og alle som går forbi kan ta bilder av meg. Det er bare jeg, folkens. Ok. Da skal jeg avslutte snart, folkens, så da møtes vi ned på sølvfarge og juletreet, nedi, helt nede der. Så her er en trafikk her, da. Her på Moa. Du er alltid Moa, ikke da? Ja, jeg vet, men jeg kjører nå alltid fra... Helt ifra Sundmøre for å komme hit da. Så fin en BMW da. Det er fin, veldig fin BMW. Tenk på trafikk her. Se trafikk her, ja. Nå er det rødstrafikk. Både fremme og bak ene bakover. Her er mye trikk bakken også bak meg. Jeg tror det var sånn må-handle-opplegg her. Her er masse folk her.